Men barn sier så mye dumt. Det er mange jeg tråkker på tærne nå. Hei folkens, kjære venner. Denne videoen her er inspirert av søteste Cornelia Thorsen, som har lest kommentarene sine på sin mest sette TikTok-video. Og det er det jeg også tenker jeg skal gjøre i dag. Fordi er det et miljø som det er bare barn, så er det på TikTok. Og det har jeg fått merke av, for å si det sånn. Jeg er jo en meget kontroversiell, rar person som sier og gjør mye teite ting, så det får jeg jo høre da. Jeg er svært, svært misforstått på TikTok, og på den brukeren så er jeg 0% seriøs. Gjør narr av trender, får folk til å le, og jeg tar ikke ting seriøst. So, without further ado, let's jump in the video. Dessverre så er enkelte av sangene jeg brukte i videoen copyright, så jeg er nødt til å bytte musikken på noen av de, men det går bra. Vi kan starte med min siste video, som er en trend på TikTok. Jeg vet ikke om det er det nå, men det har i hvert fall vært det. Ok, try and touch your toes. Go back up. Spin 3 times. 1, 2, 3. Ok, try and touch your toes again. Oh, men poenget med denne videoen her er at du skal prøve å ta på tærne dine, og så skal det å snurre 3 ganger rundt få deg til å kunne klare å ta på tærne dine etterpå. Vi som er voksne mennesker skjønner at dette er bare teit, og at du blir ikke noe mjukere i noe ledd, eller får noe lengre muskler av å snurre rundt 3 ganger på den måten her. Altså, oi, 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 er det noen man ikke skal kødde med, så er det de på TikTok. Jeg kan forstå at dette er Holy Grave for ganske mange, men altså, ærlig. Denne 10 sekunders snutten irriterte så grenseløst mange, at dette her må vi gjøre noe med. Vi må fortelle akkurat hva som er dealen her. Nei, ja, du tror du ikke du gjør det feil, eller? Jeg har jo Sef lest litt av kommentarfeltet og prøvd å forklare meg, men det er jo ingen som forstår noe som helst. Så vi prøver. La oss irritere hverandre litt sammen her. Her er det en som skriver, du gjør det ikke riktig engang. 287 tomler opp. Nei. For du må snurre 4,5 gang, og det må skje på 3,5 sekunder. Da funker det. Altså, kom igjen. Dere som er litt mer oppegående her, skjønner jo at det her ikke er mulig. Du blir ikke noe mer vi i kroppen av å snurre 3 ganger. Du har ikke bevegd på den eneste muskel. Så irritert som jeg blir på disse barna, blir de på meg. Så er det en som skriver, du er så lat. Ja, det var også meningen. Skal man være mer energisk da? Men snurre sånn her i stedet. Funker det da? Åh, visst faen, da funker det! Det verste av alt var jo en som skrev, hun, bare ljug. Jeg, boy, it's ljug, how old are you? Og så er det bare sånn, jeg er norsk, jeg er ikke svensk. Ser dere hvor fort disse barna er til å dømme på internett? Gir ikke sjekke opp språket en gang på videoene mine, før de uttaler seg om at de vet noe mer. Skjønner du, eller? Her er den som skriver, det er ikke ljug, jeg har prøvd det, det funker. Har du hørt om placebo? Placebo er noe du tror skjer med kroppen din, men så er det bare inni her. Her er den som skriver, du prøvde jo ikke! Her sparer vi tid med å droppe 2 bokstaver. Jeg kommer jo til å forstå at dette her er ikke en verden for meg, fordi at jeg kan ikke være rar og tulle på internett uten at folk tar det 100% bokstavlig! Prøv å gjøre det litt fortere, var det en som sa. Ok, nå skal jeg prøve å ta med tærne. Gikk ikke? Prøv å gjøre det fortere. 1, 2, 3. Oh, guess what? It didn't work now either. Det hjelper kanskje litt hvis du prøver. Jeg bare, altså enkelte ting forstår man bare med en gang man hører noe. Det er sånn, det går ikke. Fordi kroppen er ikke sånn. Når du snurrer 3 ganger rundt, så blir du videre. Da kan du, hvis du går på turen, kan du ikke bare si til turenlæreren din, vi trenger ikke strekke ut, vi kan bare stå sånn her. Lover, det har funket på meg. Her er det en som skriver, hva skjer med at alle kids er rager i kommentarfeltet? Og her skriver jeg, det er så kjedelig å være på TikTok om ingen tar greia mi her. Så er det en som skrev, du gjør det ikke riktig engang. Så skrev jeg, jeg tror ikke du har forstått poenget med denne brukeren. Fordi det er bare kødd. Her er det en som skriver, det funker egentlig ikke. Folk tror at det funker, men du bruker bare mer energi når du bøyer deg ned andre gang. Based on science. Du spinte ikke helt rundt. Det funker seriøst. Ja. Litt innsats hadde hjelpet, tror jeg. Du gjør det ikke riktig engang. Du prøver ikke. Ok, så går vi videre. Den her tok helt bananas. Dette var den videoen jeg lagde til videoen hvor jeg prøvde TikTok. Åh, gud i land. Den har fått 375.000 visninger. Det er ganske kult. Jeg kan nynne sangen, for da skjønner dere hvem jeg mener. Jeg må bare beklage på høyeste nivå til det dere får høre nå. Oh, won't you take me home, honey, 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 hon
Beklager min dårlige nynning der. Det her også var en trend, eller er fremdeles, hvor det er sånn herre jenter med disse navnene her er sykt hotte. Og det var bare sånn, gutter som heter det her er fine. Ikke sant? Det var bare sånn der type. Og så lagde jeg, hvis du spiser usunt så får du diaré. Mageproblemer. Og det gjør jeg fordi at det er gøy. Jeg gjør narr av trender fordi jeg vil at folk skal le litt og ikke bare ta alt så jævla seriøst hele tiden. Du er ikke akkurat den rette til å snakke om sånt. Nei, det var jo også litt av poenget med... Det er konseptet som er poenget her, ikke meg personlig og mine preferanser. Ok, hvorfor informerer du mennesker som alt vet dette? For å være morsom! Er det bare jeg som har min type humor, herre? Da svarer jeg deg, ok, hvorfor må du ta alt så seriøst? Ok, skal alt være politisk korrekt i din verden? Ok, du har tenkt. Go vegan, var det noen som skrev. Sier du... Her var det en som skrev, du er ikke akkurat den rette til å snakke om sånt. Så skrev jeg, det er heller ikke poenget med denne TikTok'en. Disse videoene er gjerne nedverdigende. Du er fin hvis du heter bla bla bla, så jeg vil gjøre litt narr. Du er fette stygg. Det har heller ingenting med TikTok'en å gjøre. Samme det om jeg ser støgg ut, fin ut, deilig ut, tjukk ut, tynn ut, whatever. That's not the point. Og det er det, jeg har reagert så mye på det når jeg leser enkelte kommentarfelt på TikTok. Fy faen! Så slemme folk kan være, altså. Åh, og jeg blir så sur fordi at enkelte brukere her og der, vi er så mange forskjellige mennesker her i verden. Og uansett hva slags diagnose man har, hvordan man ser ut, så skal man faen meg få lov til å ha det gøy på internett. Om en person lager en TikTok som du ikke synes er pen, for eksempel. Tro meg, da går man inn og så skriver man det. Asje faen, hva slags monster er du? Jeg ser så mye av det der på TikTok. Det er så sykt. Hvordan mennesker får seg til å... Åh! Er det et sted hvor folk føler seg tøffe, så er det på internett, eller så er det i flokker med flere mennesker. Det er flere ganger hvor det har kommet, eller vært en flokk på andre siden, altså gutter i 16-årsalderen eller yngre, som står på andre siden av veien. Nå senest så var det det. Og så var det noen som sa sånn, åh, kjendisen, hva er fattekraf, eller? Så går jeg bort til det, så sier jeg sånn, ja, har du pen? Bare for at ikke tro at du tråkker på meg, altså skjønner jeg, mener. Oi, da blir de satt ut bare sånn, nei, det var bare til. Ikke sant? Da er det ikke så tøff allikevel. Men står de foran deg alene, eller blir til... Nå, da mente de ikke det i det hele tatt. Jeg tar meg ikke narr av sånne her ting lenger, for jeg vet at det er mennesker som ikke klarer å stå opp for sine meninger. Det er en grunn til at på min forrige video, hvor jeg la ut, kom med ting dere tror jeg er, så var det ingenting negativt. Og vet dere hvorfor? Fordi at på Instagram så har man navn, men på Jodel, eller på TikTok, hvor man ikke har bilder av fjes, da tør man. Og det er... Så jeg bare sånn vil oppfordre til alle dere som har en YouTube-kanal eller har en TikTok hvor folk skriver dritt. Dette er anonyme brukere som tror at de er mye tøffere enn det de egentlig er. For tro meg, hvis du hadde møtt på en person i virkeligheten, hadde den personen aldri turt å si noe, med mindre det var en oppgående 20-plus-åring, 18-åring, whatever, som hadde kunnet sagt det på en fin måte. Så om noen skriver at det er fette stygg, det er helt... Det går helt fint. Det er ikke... Jeg bryr meg ikke, men jeg blir bare sånn fordi jeg vet hvor mye hat det finnes på TikTok. Og det siste jeg vil er at barna mine skal ha det sånn. Du er jo kunde på kebab-shoppa vår. ja, det... Åh gud, det her må jeg sjekke ut hvem er. Åh, hun var søt. Stygge jævel, slett appen. Her er det da sikkert folk som føler seg krenka av at de spiser burgere hver dag. Satan, så cringe du er. Ja, men livet er så mye bedre av å være cringe. Det går helt fint. Folk lever sine egne liv. La de være cringe, det går helt greit. Gå ikke ut over jobben din. Av en burger om dagen får man vondt i magen. Ok, la oss gå videre på neste video. Dette er de to videoene jeg vet at jeg har fått mest dritt på. Nå vil jeg sjekke de andre videoene, for jeg vet ikke hvordan det har gått med de. Den videoen her er også narr av en trend, hvor det var vanlig at når den biten kom, så skulle man gjøre noe dritkult sånn her. Folk gikk opp trappa med sånne kule fotbevegelser, og det var sånn wow, ikke sant? Så du bare ventet dritspent den biten begynte, for da var det noe kult som skjedde. Og jeg gikk bare på en trapp, fordi jeg er sånn, du er mye bedre på å filme YouTube-videoer. Ikke så artig, nei. Haha, tror alle kan det. Nå ble jeg sur. Da satt sikkert hun og ventet på at det skulle skje noe, så skjedde det ingenting. Ok, da sjekker vi en til video. Du vet det er farlig å ta plastikk på hodet. That's dangerous.
Det er farlig å ha plastikk over hodet, bare sier det. Altså, jeg er en person på 25 år. Jeg tror jeg vet når jeg skal ta vekk en pose hvis det begynner å føles ekkelt. Nelly, du kunne dø! Fy fy, gå og legg deg! Altså, da jeg var liten, så fikk jo jeg altså høre mamma sånn, du må aldri ta plastikkpose. Jeg vet jo, det er en beskjed man gir barn. Ikke ta plastikkposer over hodet. Det er jo ingenting oppfordret til å gjøre, heller. Men jeg må bare få lov til å ha det litt gøy. Jeg er en voksen person. Jeg vet hvordan jeg tar vare på livet mitt. Eller egentlig ikke, men sånn plast... Altså... Jeg vet at dette her er mennesker som ikke har fulgt med på kanalen min, som ikke aner hvem jeg er, og som bare tenker, hva er det hun der driver med? Og det går greit, det er bare at jeg blir så irritert på barn. Og det er litt dumt, fordi det skal man ikke bli. Men barn sier så mye dumt. Det er mange jeg tråkker på tærne nå. Bare vær litt mer avslappet til livet. Hvis du ser en ting du ikke liker, rist litt på hodet for deg selv. Og gå videre i livet. Du trenger ikke... Altså, dere barn, dere kommer til å dø innen dere er 30 år, fordi at dere bruker så mye tid og krefter på å irritere dere, og på å skrive dritt, og på å bry dere om hva alle andre mener og tenker og ser ut og gjør, liksom. Er det ikke slitsomt? Jeg bare skjønner ikke den der trangen når du ser en person du ikke kjenner, og så tenker du, oi, den personen her gjorde det litt rart. Det må jeg virkelig si om, du er skikkelig styrt. Så du er skikkelig støgg og tjukk. Jeg bare skjønner ikke den trangen der. Hvorfor har man en så uendelig trang? Så uendelig trang! Si nå da, at jeg hadde brydd meg. Du hadde kalt meg til de som skriver sånn, å, du er stygg. Hva er det du håper kommer ut av det? At jeg skal legge frem meg telefonen, gå bort til speilet og stå sånn her og bare sånn, ja, jeg er faktisk skikkelig støgg. Også at jeg skal gå og ta livet mitt, eller at jeg skal slutte å spise, eller at jeg skal spise mer. Og så da, er jeg bra nok for deg da? Eller er jeg fremdeles stygg fordi at du har bestemt deg for det? Tro meg, det finnes så mange mennesker som jeg ikke kan fordra i denne verden her, fordi at en person har gjort noe. Men da er jeg jo bare idiot om det er det jeg går og tenker på, om jeg må gå og si det her til den personen hver eneste gang jeg legger ut noe nytt. Seriøst, folkens. Jeg vet at dessverre så er nettmobbing og mobbing er utrolig vanskelig å få til å slutte. Men et sted må man... Det er så sykt creds til foreldre som har barn som er 14-15 år og nedover, som klarer å lære barna sine til å oppføre seg som ordentlige mennesker. Men hvis du vet inne med deg selv at du er en person som sprer dritt, eller som skriver dritt til noen, kan du gå inn i deg selv nå, etter du skrur av denne videoen her og legger deg, kan du gå inn i deg selv og tenke sånn, hva oppnår du? Hva ønsker du å oppnå med å være slem eller ekkel mot et annet menneske? Hva er det du ønsker? Ønsker du at personen skal gå og drepe seg selv? Og ha det på samvittigheten din for resten av livet? For tro meg, om 10-15 år når du er voksen nok i huet, til å ha jobb og ordentlige venner. Vil du tenke tilbake at jeg var en mobber som barn, liksom? Fordi tro meg, om et par år så er ikke du den kule gjengen lenger. Fordi at man ønsker forskjellige ting, og så begynner man på forskjellige skoler, og så plutselig så er du helt alene. Og da eneste du tenker på da er hvor dritt du har vært i for 2 år siden, liksom. Barn tar livet sitt hver dag fordi de blir mobba, liksom. Tenk om du er grunnen til at hun eller han i klassen din tok selvmord fordi at du var slem. Så det blir litt mer seriøs video enn det jeg egentlig hadde regnet med. Men poenget er at jeg har fått så mye dritt opp igjennom, at jeg har hud av stål, men jeg bryr meg om... Jeg kjenner de som ser på meg, da. Og jeg vet hvor følelsomme mange er, og det er veldig mange som kommer til meg med at de har blitt nettmobba og sånn, og jeg blir så lei meg. Og hvis dere følger meg på TikTok, så skjønn at det jeg gjør er kødd. Men jeg håper at dere likte videoen. Gjerne debatter med meg i kommentarfeltet hva slags meninger dere har rundt dette her. Så snakkes vi i neste video. I love you guys. Husk å trykke på bjella så dere får med dere hver eneste gang jeg legger ut en ny video. Snakkes vi i neste video. Hejdå!